Globale ekstremalpunkt. Her ser vi en illustrasjonsfigur som gir et første inntrykk av hva et globalt maksimum er, og globale ekstremalpunkt. Men la oss se litt nøyere på dette der. Å finne globale ekstremalpunkt er generelt svært vanskelig. Det finnes ingen måte å bestemme globale ekstremalpunkt på, annet enn å tegne opp grafen og bruke stirremetoden. Men det finnes en klasse funksjoner hvor man faktisk kan bestemme globale ekstremalpunkter. Det gjelder for konvekse og konkave funksjoner. I denne videoen skal vi definere hva som menes med konkave og konvekse funksjoner. Deretter skal vi presentere noen læresetninger angående globale ekstremalpunkter for konkave og konvekse funksjoner. Definisjon. Konveks. Denne definisjonen er veldig teknisk, men la oss bare gå gjennom det, og så skal vi etterpå se litt nøyere på det med en figur. Gitt to punkter, x1 og x2. Korden, altså linja, mellom x1 og x2 er da definert ved denne linjærkombinasjonen, hvor a er en parameter mellom 0 og 1. En funksjon er konveks dersom funksjonen av denne linjærkombinasjonen er mindre enn linjærkombinasjonen av funksjonen. Så tar vi konkav. Det er nøyaktig samme definisjon som forrige gang, bare at vi har større enn her i stedet for mindre. Altså, vi har korden, så gitt ved denne, der a er mellom 0 og 1. Og den er konkav dersom vi har at f av denne linjærkombinasjonen er større enn denne linjærkombinasjonen. Her har vi det konvekse eksempelet. Og da ser vi at her hadde vi mindre enn, mens der hadde vi større enn. Så det eneste som er forskjellen på konkav og konveks, er altså om den der er større enn, og den der er mindre. Men det er ganske viktig. La oss se litt på dette her og illustrere det med figurer. Definisjonen fra forrige side er litt teknisk og vanskelig å forstå. Derfor så formulerer vi dem med ord sammen med en figur. Definisjon konveks med ord. Funksjonen f av x kalles konveks på et intervall dersom korden mellom to vilkårlige punkter på grafen alltid ligger på eller over grafen. Definisjon konkav med ord. Funksjonen f av x kalles konkav på et intervall dersom korden mellom to vilkårlige punkter på grafen alltid ligger på eller under grafen til f av x. Altså, da ser vi denne forskjellen her, der er det over, og der er det under. La oss se på et par bilder. Den her er konveks. Og da ser du at korden, altså linja, ligger alltid, i dette tilfellet, over her nå. Da er en konveks. Og du ser også den huskeregelen som vi har, det er et konveks, det er at den her ser ut som en V, sånn som dette, og den ser ut som en V her nå, sånn som dette. Det er altså min huskeregel på konveks. Så ser vi her nå at konkav, da ligger altså grafen på eller under, sånn som her nå. Da er en konkav. På engelsk det heter det et concave, og det er altså cave, ei hule, og dette skal da liksom illustrere inngangen til ei hule. Og det er akkurat det dette er, lignet på inngangen på ei hule, og på den måten så kan vi da lage oss enkle huskeregler på hva vi mener med konkav og konveks. Setning. Globalt minimum. Anta at f av x er en konveks funksjon. Dersom x lik c er et lokalt minimum, altså den første deriverte lik 0, så er x også et globalt minimum. Anta at f av x er konkav. Dersom x lik c er et lokalt minimum, altså den første deriverte lik 0,
så er x lik c også et globalt maksimum. Så altså, konveks, da er det globalt minimum, konkav, globalt maksimum. Jamfør de figurene vi så på forrige slide. Setning. Globalt minimum. Vi kan nå også formulere en annen setning i forbindelse med globale ekstremalpunkt. Anta at f av x er en kontinuerlig funksjon. Dersom de andre deriverte er positivt eller null for alle x, så betyr det at f av x er konveks. Og så tilsvarende her. Når den andre deriverte er negativ eller null for alle x, så betyr det at f av x er konkav. Dette tegnet betyr implikasjon, altså at hvis a er oppfylt, så gjelder b. Altså på denne måten. Hvis a, implikasjon, så gjelder b. Samme her også. Hvis a, implikasjon, så gjelder b. Det er den type utsagn denne setningen sier. Eksempel angående globale ekstremalpunkt. La oss nå se på et konkret eksempel for å prøve å konkretisere den litt vanskelige teorien fra forrige slide. Gitt funksjon f av x lik x i andre minus x. Finn eventuelle ekstremalpunkt til funksjonen f av x. Angi hva slags type ekstremalpunkt det er snakk om. Hvis vi tar og plotter den her, så ser den sånn ut. Og det kan være greit å gjøre det, for da ser vi hva svaret er grafisk, men her skal vi da regne på det. Det er det som oppgaven går ut på, å regne på det, ikke grafisk. Men likevel så kan det være fornuftig å tegne opp for å få en feeling med hva vi holder på med. Og da ser vi at her har vi et bunnpunkt som inntreffer x lik 3. Men vi skal nå regne på dette her, selv om vi nå vet deler av svaret, så skal vi nå gjøre det her analytisk, altså ved regning. Og da må det selvfølgelig også stemme med den geometriske figuren som vi her har sett på. Løsning. Da tar vi først første derivasjonstesten. Mulige kandidater til lokale ekstremalpunkt er bestemt av at den første deriverte er lik 0. Og det er denne funksjonen vi ser på, x i andre minus 6. La oss bare repetere det, og denne var altså oppgitt i oppgaven, så den må vi bruke. Da tar vi at den første deriverte er lik 0 for å finne mulige kandidater. Da tar vi altså en deriverte, derivert med hensyn på x, og da setter vi altså inn denne karen her, inn dit nå. Inn her. Så begynner vi å derivere. Så deriverer vi x i andre og får 2x, så deriverer vi 6x og får 6. Så skal vi løse med hensyn på x alene. Flytter vi den over. Vi løser med hensyn på x alene. Og flytter den over og får da 2x er lik 6. Så deler vi på 2 på begge siden. Så trykker vi den mot den. Og da får vi altså x lik 3. Med andre ord, vi har en kandidat til et ekstremalpunkt, nemlig x lik 3. Og heldigvis så stemmer det med den grafen vi så på i stad. Så bruker vi andre derivasjonstesten. Så skriver vi bare opp hva funksjonen er her som er oppgitt i oppgaven, for den trenger vi. Det er godt å ha den lett tilgjengelig. Vi bruker deretter andre derivasjonstesten til å bestemme hva slags ekstremalpunkt x lik 3 representerer. Siden den andre deriverte av f er altså den andre deriverte av, og så setter vi inn den her, inn her nå, den er lik 2. Og det ser vi ved å derivere den her to ganger. La oss derivere den først en gang, x i andre minus 6. Når vi deriverer den en gang, så får vi at x i andre derivert er 2x, og deriverte av 6 er 0. Så deriverer vi en gang til. Da ser vi at vi tar 2x og deriverer den, og det er det samme som 2. Det er grunnen til at vi har 2 her nå, og det er altså et positivt tall.
Altså, den andre deriverte av f av x er positiv for x lik, ikke bare for x lik 3, men for alle x. Og spesielt så er en positiv for x lik 3. X lik 3 er altså da et lokalt minimum, og hvordan vet de det? Jo, da bruker i setningen for andre derivasjonstesten angående lokale ekstremalpunkt, som sa det at vi har et lokalt minimum dersom den første deriverte lik 0, det er en jo, og i tillegg at den andre deriverte i det aktuelle punktet C, og vi har C lik 3 i vårt tilfelle, er positiv. Så, altså, konklusjonen er x lik 3 representerer et lokalt minimum. Men den andre deriverte av f av x er ikke bare positiv for x lik 3, den er positiv for alle x, som de tidligere. Altså, den andre deriverte fant vi ut var lik 2, og den var 2 uavhengig av x. Det betyr at den andre deriverte er lik 2 for alle x, ikke bare x lik 3. Da vet vi fra en læresetning at f av x er konveks. Da er x lik 3 ikke bare et lokalt minimum, men det er også et globalt minimum. Da har vi brukt følgende setninger. Vi fant at den andre deriverte er positiv, og når den er det for alle x, og det er en jo her, andre deriverte er positiv for alle x, da er f av x konveks. Så det har vi brukt her nå for å konkludere. Så ser vi på neste setning, at dersom vi har en konveks funksjon, og det har vi nå konkludert med utifra denne setningen, dersom vi har en konveks funksjon, og vi har et lokalt minimum, altså en første derivert lik 0, så er det ikke bare et lokalt minimum, men det er også et globalt minimum. Altså, det er både og. La oss se litt på det. Nå har vi da en andre radfunksjon her, som ser sånn ut. Den er jo, da har vi her, det lokale minimumet. Det er oss, altså, det er minst i nabolaget. Men det er ikke bare minst i nabolaget, det er også det globale minimumet, for det er ingen andre punkt som er mindre enn dette, uansett på grafen, for her går det bare oppover, og her går det bare videre oppover, sånn som dette. Så, med andre ord, dette punktet, x lik 3, representerer både et lokalt minimum og et globalt. Både og.